Det er en gatebanger. Du vet, det som er nå om dagen er at alle vil lage den musikken her. Skjønner du? Mm. Alle vil lage gatemusikk, men det er faen ikke mange der ute som klarer å stå for de tingene her. Mm. Du møter alle de som lager tøffe låter og alt det, men når du møter dem så merker du at de er pusegutter. Så det Alban egentlig har gjort er å bare sette et standpunkt på at vi, det vi sier her, det er oss. Du er ikke noe G, men du kommer hit og later som sladder ut i bil. Og du vet at vi prater sånn fordi vi kjører stil. Lille homie, puller opp med bil og på bil for min homie. Du er ikke noe G, men du kommer hit og later som sladder ut i bil. Og du vet at vi prater sånn fordi vi kjører stil. Lille homie, puller opp med bil og på bil for min homie. Du er ikke noe G, men du kommer hit og later som sladder ut i bil. Og du vet at vi prater sånn fordi vi kjører stil. Lille homie, puller opp med bil og på bil for min homie. Du er ikke noe G, men du kommer hit og later som sladder ut i bil. Og du vet at vi prater sånn fordi vi kjører stil. Lille homie, puller opp med bil og på bil for min homie. For meg personlig, den teksten jeg har skrivet, det er noe jeg har gått gjennom. Så det er på en måte, for meg så er det ekte. Det er bare ikke, det er ikke noe som høres kult ut, det er meg. Jeg vil se erfaringen din når du er på toppen. Jeg vil høre historien din når jeg er på toppen. Så ett skritt om gangen. Major key. Major key. Hold familien din nærme. Venner er familie du velger selv. Liten sirkel. For de er der ute. Jeg ser de. Men jeg har oss, bro. Jeg ser lille banditronningen min på siden her også. Hva skjer? Har alle folkene mine det bra? Alle har det bra, det er det viktigste. Let's go. Good fellas. Plassen hvor ikke du telles. Kjærlighet som alltid. Din homie Omar.